Men for å få øl, så må han ha råvare. Og hva råvare er det som trenger for å lage øl? Konja. Og hva som er med konja som gjør det så bra til øl? Mat. Og er det noe som vet sånn enkelt hva som skiller mat fra konja? Hva som skiller mat fra konja? Hva forskjeller? Det er veldig kønn som er drått, altså vi har slått fra noen i det.